Yeah.
Så jeg har lyst til å inspirere deg, du som er baptist. Først og fremst er du en Guds rike borger. Og det Gud gjør, det skyter friske skudd. Og om du kommer fra et lite sted, så se for deg en sånn forsamling som det her. Så nå er vi i Bodø, vi har to helger der vi har hatt et par hundre mennesker samlet. Tapi kalau yang lima tu, mana bapak buat tu?